Ja, velkommen til Trådnes Turtips. I dag skal jeg prate om turøkser. Det finnes drøssevis av forskjellige økser, og det er et verktøy som da er ofte spesialisert. Du har økser for bygging av hus, du har økser for kløyving av ved, du har økser for felling av tre, og du har da turøkser. Og jeg tenkte jeg skulle gå litt gjennom det med turøkser i dag. Nå er vi jo inne i en periode der det er aktuelt å fyre bål, og veldig mange bruker da øks i den sammenhengen. Turøkser er da forskjellige økser, ofte litt lette og litt korte økser, som er lette å få med seg i sekken, enten inne i sekken eller utenpå sekken, og som da ikke veger alt for mye. Og jeg har et assortert utvalg av økser som jeg har opparbeidet meg opp gjennom året her, som alle sammen er egnet som turøkser, men som har litt forskjellige kvaliteter. Og vi ser at det er for stor forskjell på lengda på skafta. Denne her er åpenbart ganske lett å få med seg i sekken. Denne her er kanskje bare å feste på utsida av sekken. Denne her har da en ganske stor arbeidslengde, mens denne her har kortere arbeidslengde, og får ikke så mye kraft i den, for eksempel. Det er en ting vi kan se på. Vi kan også se på hvordan huet er formet. For øksene er jo litt forskjellige øksehuer på. Det var ikke godt å se det her. Skal vi også gå litt nærmere. Her ser vi at det er veldig stor forskjell. Denne her er ganske brei. Den der er litt sånn midt imellom, og så er den her, den er ganske smal. Og det er forskjellige bruksområder disse her egentlig har, og som er spesielt er gode på. Hvis du tar den smale først, det er den lange også, den er da god til å felle tre og kviste tre. Den her kan du bite godt i treet med denne her. Mens disse som er mye mindre, er mye bredere, og grunnen til det er rett og slett at de her skal kunne brukes til kløyving av ved, og da må du kompensere på et lite hue med å ha det bredere, slik at det kløyver lettere. Så det er egentlig en av grunnene til at disse her er som de er. Vi ser en annen ting her også. På disse her så har du, denne her er da en sånn limt sak her. Det var det som bruker i gamle dager ofte. Her har du da en trekile for å kile den fast. Og jeg har vel en annen variant også, tror jeg. Her er det trekile med en metallkile i tillegg da. Ser vi på disse to øksene her, så ser vi det at denne her har satt på en lærbeskyttelse, mens her er det metallbeskyttelse på den der. Det betyr at når du skal kløyve ved, så blir det mindre belastning på den sokken her, der den er. Slik at det kan hende at du får skader i sokken hvis du ikke har sånne ting på. Og derfor har jeg satt på denne her, at den skal da være mest mulig beskyttet, og da er det lærling utover i så fall, og det kan jeg erstatte ganske lett. Her ser vi eksempel på en som har fått litt slitasje på grunn av kløyving. Det er jo en som er støpt. Så har jeg en plastikkøks her, som krever selvfølgelig mindre vedlikehold. Ganske sånn kileformet, også rett oppover her. Den er ganske sånn passe lang den også, fin å ha med seg i sekken. Men hvis du ikke liker plastikk, så vil du kanskje heller gått for en i tre. Men kvalitetsmessig så er ikke noe dårligere enn andre. Det som er viktig i forhold til økser da, er at du har en eggbeskyttelse på en turøks. For den skal du ha med deg i sekken. Og den vil du ikke at det skal skjære og ødelegge ting i sekken. Og selvfølgelig at du har en sikkerhet at den ikke ødelegger ting mens du ikke bruker noe. Disse her enkelte her har sånn trykknapp. Og da den er fin, for da kan du bare feste den i for eksempel en beltehempe.
slik at du bestandig har den med deg. Og så har du den der når du er ute også og kler, så er det lett å sette på igjen etterpå. Eller du kan selvfølgelig bare putte den i lomma. Den andre fordelen med dette her er at hvis du skal bære med deg øksa, så kan du selvfølgelig tre den gjennom beltet. Og for å være sikker på at den skal feste, så kan du ta den her over og under. Slik at beltet går gjennom her, slik at den er festet ekstra godt. Eller så finnes det også selvfølgelig egne sånne saker til å bære økser i beltet hvis du ønsker å kjøpe det i tillegg. Slik som dette her kan du lage selv hvis ikke det finnes til øksa di, eller du kan kjøpe av andre. Det er også mulighet for å gjøre. Jeg har her økser av 4 forskjellige merker. Det er da Fiskars fra Finland, Grenfors bruk i Sverige, og Hultsbruk, eller Hultafors også i Sverige, samt Øyo, som tidligere i hvert fall ble laget i Norge. Nå blir det ikke laget i Norge dessverre lenger, men i hvert fall 4 av de mer aktuelle produsentene på det norske markedet i dag, som alle har helt greie økser. Personlig så liker jeg kanskje best disse svenske øksene, Hultafors og Grenfors, men det er jo en smakssak. Det som en kanskje bør tenke litt på i forhold til øks er sikkerhet. Jeg har ikke tatt så mye om høgging og litt noe nå. Det kan jeg komme tilbake til senere, men i forhold til bæring av øks, hvis du ikke har eggbeskytteren på, så liker jeg å gå med økseggen utover slik som det her, at jeg har da kontroll på, altså eggen ikke nedover, men eggen utover. For hvis jeg nå snubler og dett, så er denne her vekk ifra meg. Og da er det større sjanse for at det går bra. Har jeg en her derimot og snubler og dett, så kan jeg gå begge veier, og jeg kan kutte meg selv. Ellers er det selvfølgelig viktig at øksene er lynskarpe de også, så du skal bruke mer eller mindre rå makt på dem. Og du bruker da, eller kan i hvert fall bruke samme type bryne som du bruker på kniver på økser også. Økser med treskaft, de liker jeg også å sette inn med linolje med en gang jeg kjøper dem, slik at de blir mettet av det, så de ikke trekker for mye vatten. Hvis disse her er skaftet gjennom slik sånn her, og den begynner å bli løs, så må jeg sette den i bytte med vatten, slik at det trutner ut og at den fester igjen. Fordelen med å bruke treskaft er at du kan alltid lagre et nytt treskaft ute i skogen. Hvis det her skulle gå i lagt, så er det veldig sjelden at de går i lagt. Jeg har egentlig aldri opplevd det selv. Det var kort og gærlig om turøkser. Jeg skal si litt om alternativer. Hvis du ikke vil gå med turøks, så har du en sag og en litt stor kniv, så kan det egentlig erstatte øksa. Da bruker du saga for å kutte opp, så bruker du kniven til å kleive med. Så det er fullt mulig å gjøre det. Det er også fullt mulig å tenke helt motsatt, at du trenger ikke kniv hvis du har øks. Så det er en smakssak. Til slutt så vil jeg anbefale et par bøker. Som har kommet i de senere årene. Det er en engelsk bok som heter Wilderness Axe Skills and Camping Craft, som er ganske detaljert gjennom bruk av økser. Veldig god. Og så er det en litt enklere bok som heter Uteliv med yksene. Jeg hadde glemt å si, denne her er skrevet av en som heter Paul Kirtley, som også har sin egen nettside og YouTube-kanal, som må være verdt å følge med på hvis den er interessert i friluftsliv. Den siste her, Uteliv med yksene, den er faktisk skrevet av han som har konstruert den øksa her. Han heter Lars Felt, svensk. Og han har da skrevet hvordan du kan bruke akkurat den øksa her faktisk, på forskjellige ting. Så den er kanskje litt mer spesifikk, den andre er mer generell. Men det var altså litt om turøkser, så det var dagens turtips fra Tor Arne. Og har du noen spørsmål eller kommentarer, så skriv det inn i kommentarfeltet. Og liker du videoen, så trykker du på like-knappen. Og har du selvfølgelig på flere turtips, så kjører du bare på med å abonnere. Så ses vi neste gang, og god tur!